Nå skal Stian ha sånn litt underholdning for dere på nynorsk. På nynorsk? Sånn jeg er like ostepopp, jeg er like ostepopp. Ja, ja. Ok, folkens, bare se på det her. Er ikke de... Det er en stjerne og en måne fra Star Wars. Er ikke de kule? De smaker godt. Take both of our souls and intertwine. When it comes to you, don't be afraid. Det er en kul sang. God morgen, folkens. Hjertelig velkommen tilbake til en helt ny vlogg. I dag så er det deilig fokus. Så i dag så er det... Fader, jeg glemmer dagene. Det er fredag i dag, det er fredag i dag. Og det er en sånn rar dag, for vi fikk fri både i andre og fjerde vekt. Sånn at vi kunne, ok, uansett, samme det. Nå skal jeg til toget. Toget som vanlig, håper jeg får fint tog i dag. Uansett, jeg er relativt uthvilt. Jeg la meg 11:30 i går, sånn er ganske fort. Så har jeg fått 6,5 timer på øyet, det er ganske digg. Så nå skal vi ta denne dagen som for seg selv, og så skal vi... Se hva den har å bringe. Du må se som det regner ut da. Oi, å herregud, du må ikke skremme meg sånn. Bunch, bunch, the bad boy. Yo, I'm the bad boy. Men at det ikke kommer opp som en dag. Hør nå, Henning, dette er spørsmålet til deg. Oi, Henning, oi. Hvis jeg sier at jeg var... Det var litt sånn feil av meg. Ok, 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 prøv på nytt da, prøv på nytt. Hva feil også, ja, ja. Du trenger å gjøre det på nytt da. Yo, boys, what's up? Yo, vi er utsendt i dag. Hva er det du har kjøpt deg? Oh, this is a, you know, a big taste bacon with this, so good flavor and, okay. What makes it so satisfying? Take a big bite into one, okay. Du har bestilt det samme, eller? Ja. Let's make some, jeg kan kjente den stor. Hva er det du har bestilt deg? Du har... Au. Fy du vondt, du også? Det er throwback til Trine Reidahl sin video som loggfører alt man spiser. Ja. Der borte er Sindre og Martin. Og her er jeg. Så dem tenker jeg, vi var der. Jeg bare løp på veien. Mens de skal gå rundt hele og så under og opp og så. That's my bø. That's my bø. That's my bø. Det er sånn transition som, det er sånn goodie bag pictures transition, sånn der. Hva var det du sa det het? Hva sa du det het? Hva var det du kalte oss? Goodie bag pictures? På Facebook? På YouTube? Nei! På... Slipper de bare. Jeg har Martin. Hva skal vi nå? Markus er her. Ok, men jeg tar en.
Takk! Jeg ser på Prison Break. Ok, folkens, men nå skal vi komme til clickbaiten i dagens video. Den iPaden her. Dere har sikkert sett den i vloggene. Oi, hei. Da, se nå. Hallo. Dere har sikkert sett den iPaden her i vloggene tidligere. Det er en veldig gammel Mac. Mac? Dette er en veldig gammel iPad som jeg har hatt veldig lenge. Så det er sånn å se om vi får sett når den er fra. Generelt om... Nei, vi får ikke se hvor den er fra, når den er fra, men den er veldig, veldig gammel, folkens. Og det er veldig lenge siden jeg har vært på den, og jeg kan faktisk ikke huske hva jeg har på den, så jeg har lyst til å ta og undersøke litt, sjekke litt bilder. Jeg prøver å vlogge her. Ta og sjekke hva som er gøy her, da. Jeg tenker jeg har først lyst til å lese notatene mine. Hva er det jeg drev å sk... Ok. Ok, ønskeliste til bursdag 2014. Ok, med to stoler igjen med koppholder, da fikk jeg heller de... Ja, det er masse klær her da. Jeg fikk heller de to stolene her i stedet for. Jeg synes det var penger, og så synes jeg det var FIFA points, og så minikjøleskap. Det ble det der. Hey, this is my refrigerator. My kjøl... Fokus. Der ja, det er ikke. Og så synes jeg meg en katt. Åh, jeg tror jeg faktisk fikk en katt. That's so cute. Bare er masse Minecraft-servere. Minecraft-forum. Ok, Clash of Clans greier. Det er morsomt, det er morsomt å se. Men ok, jeg tenker vi skal prøve å gå over til de mest spice tingene. Bilder. Oi. Vi bare tar oss og blar helt opp, og så sjekker vi. Å, det bildet her er morsomt. Bare legg meg til tennene hans, folkens. Se på tennene hans. Han har en fucking regnbue over tennene sine. En regnbue. Det er helt sykt. Jeg synes jeg tok til bildet når jeg var på leirskole i 6. klasse. Det er fra 6. klasse, folkens. Det er kammel. På en utstyringsseng står det ikke å hoppe i sittestenga. Er det lov å ligge den, da? Ja. Dette var da min... Jeg husker jeg var så stolt av den mimen her. Jeg synes den var så bra. Nei. Åh, den er kul, den er kul. Åh, se på slutten her nå. Jeg husker jeg var så stolt av den filmen der. Det er bare litt over fire år siden. Det var den 26. Dette var 26. februar 2013. Holy fucking shit, ok, vi går videre. Er det her dyreplageri? Jeg tror det her er litt dyreplageri. Hva er det her for noe? Åh, det var det Harlem Shake var i Norge, jo. Herregud. Nei. Hva faen? Oi. Hva? Hva? Ok, hva er det her for noe da? Nå skal jeg og Stian ha en sånn litt underholdningssjon for dere på nynorsk. På nynorsk? Jeg er like ostepopp, jeg er like ostepopp. Ja, ja. Det var det jeg til. Nå skal jeg og Stian ha en sånn litt underholdningssjon for dere på nynorsk. Og det skal gå sånn her. Jeg er litt ostepopp, jeg er litt ostepopp, ja, ja. Egentlig. Stian har sånn litt sånn for dere på nynorsk, og det skal gå sånn her. Jeg er litt ostepopp, jeg er litt ostepopp, ja, ja. Ok, hvorfor sier jeg, nå skal jeg og Stian ha et litt underholdningsshow for dere på nynorsk, og så sier jeg liker ostepopp. Gjør det.
Jeg liker ostepopp. Ja, jeg liker ostepopp. Jeg liker ostepopp. Ja, ja. Ok, vi går videre. Jeg kan ikke tro at jeg la det ut på Facebook. Se profilbrunnet mitt. Jeg la det ut på Facebook. Åh, takk. Ja. Det var to av venninne mine. Faen. Åh, kattene mine. Åh, det er ganske søtt bilde. Åh, det var veldig søtt bilde. Du må si det ene, det var et søtt bilde. Så jeg har alltid hatt katter. I love cats. Hvorfor hadde jeg sånn til jeg var Justin Bieber-fan, ja? Her spilte jeg mye Minecraft på denne perioden her. Og Clash of Clans. Mye. Veldig... Mye. Hey, folkens, hvis noen vet hvem Play Clash of Clans er, altså 46.000 abonnenter han der. Dette er YouTube-kanalen hans nå. Nå spiller han Clash Royale, da. Men nå har han fucking... Kjeft. Hold kjeft. Nå har han 2,5 millioner. Og når jeg abonnerte på han, folkens, så hadde han 46 millioner. Ok? Er ikke jeg kul? Se hvordan YouTube så ut før. Ok, bare se på det her, og så ser du på hvordan YouTube din ser ut. Det er sykt. Nå prøver jeg å blande. Ok. Oh my god, lock screen før. Hva er det der for noe? Åh, sant? Herregud. Ingen kommentar. Åh, det er broren min, og han konfirmerte seg. Så søtt. Sånn det var. Heller ingen kommentar til det bildet her. Ok. Henning, du var fucking 12 år og drev å lage sånn her. Hva? Jeg var en K-12-åring. Oh my god, Paradise! Jeg tror på Paradise som en 12-åring også, da. Jeg husker Paradise. Åh, det er den beste sangen. Jeg tror jeg var fan av Preps og Dennis og Skydus på Minecraft og The Jokes Cast. Det er en sånn fan-bilde til dem. Enda verre. Feed the Beast av Dexio. Åh, da overklær. Oh my fucking god. Ok, ingen kommentar. Åh, Vine. Rest in peace, Vine. Oh my god, gamle hjemskjermen til iPad, eller sånn iOS, download iOS 6 eller noe sikkert. Holy fucks, annerledes. Hvorfor er det sånn rar, guys? Nei, jeg er broren min jo. Det er også broren min. Oh my god, se hvordan YouTube så ut før. Nei, Pepsi Dennis, 11.000 abonnenter. Oh my god, 11.000 abonnenter, nå har du fått 200 nå. Ultra hardcore. Ja, jeg sender bildet til Dennis. Åh, husker du den glitchen da? Den stoppet på 300... Der ja, den stoppet på 301 news. Jeg husker det så godt. Ok, vi går videre, skal vi se. Vi fortsetter å gå videre. Oi. Ruterappen. Ruterappen før. Åh, så søtt. Oh my god, er det noen som husker Asetas? Åh, throwback. Asetas verden. Sikkert ingen av Bodo der som skjønner hva jeg snakker om. Åh, hun er jenta fra Asetas på Sioko-serveren. Fy faen, altså. Hvis du var på Sioko-serveren, kommenter hashtag... Eller ta så skriv nedenfor hashtag eieren til serveren, altså han som drev hele greia til Sioko. Ok? Da vet jeg at du faktisk var på serveren. Åh, 2013. Ikke god tider. Åh, det der byen husker jeg. Hå, det er lyset mitt. Heller ingen kommentar. Broren min hadde bursdag, og så tror jeg det var kjæresten hans eller noe som la ut et sånt bilde på profilen hans. Og så... Thomas da. Thomas. Thomas. Tease me, I. Oi, så søt, jeg er jo så søt. Ingen kommentar. Fuck boy. Ok, ja. Åh, faen en heng. Oh my god. Hvis noen vet hva det her var logoen til, hvilken kanal, skriv den for. Dennis, what the fuck? Ja. Hei, stebroren min. Mathias, håper du ser dette. Oi. 2014. Throwback! Hvorfor tok jeg bildet av buksene mine mens jeg satt og dreit? Dette var faktisk en veldig bra film. Det var alle bildene i hvert fall, som var interessante. Er det noe mer spennende her? Vi kan ta en titt inn i Minecraft. Oh my fa...
Throwback! Jeg lagde hele den dritten der i Minecraft. Oi, hvorfor er det så rart? I Minecraft Pocket Edition, og så der skal jeg lage, et sykehus. Oh my god, Mats og Christian, hvis du ser det. Nei, det er jo sykehuset, kødda. Det er sikkert et hotell eller noe greier. Shit. Jeg husker jeg var så stolt av den greia her. Jeg drev å bygde på den her så lenge. Holdt på så lenge. Ok, fuck Minecraft. Sjekker den her da. Nei. Oh my god, throwback til da jeg og stebroren min drev og spilte Minecraft Survival. Men ja, det er mye rart her altså. Herregud. Oh my god. Det har vært der i 4 år. Ah, ok folkens, det var alt for iPaden denne dagen.